Ansiktet er allerede, ved det samme bordet som i går. Det samme bordet som forleden dag og dagen før. Ved vinduet, slipset er grått i dag. Han ser ikke opp, men hun vet at han ser henne. Kjenner at hun ser. Fornemmer henne uten å løfte blikket. Uten å flytte øynene fra avisa som ligger pent brettet ved siden av tallerkenen. Han leser alltid mens han spiser. Leser langsomt og brøtter avisa når han er ferdig med det halv side. Fortsetter. Så går han til disken og henter kaffe. Blikket glir umerkelig langs bakken. Han er all verdens tid. Det kan ikke være noen som venter på han. Han sitter i en uendelighet med det eneste side. Hun spiser stekt fisk med hender som skjelver lett. Den har ingen smak, men hun metter. Hun anstrenger seg for å spise sakte. Tygger omhyggelig. Utsetter. I dag skal hun gjøre det. Hun har motet seg opp lenge nok, øvd seg, sagt disse enkle ordene for seg selv til alle døgnets tider. I en trien ved speilet før hun har gått til jobben, øvd seg på forskjellige mine, med smil, uten smil, med pølse, etter unnskyld og uten. Reiser seg, for brått, for lite grasiøst. Støter mot bordet så besikker klirrer mot tallerkenen. Hun blir varm, rød, trekker i kjolen. Står fast litt for å henge seg opp på hoftene. Hun går så ledig hun kan mot disken, får sin kopp kaffe og begir seg den lange veien tilbake. Ser seg om ikke kjølekaffe på fatet. Hun kremter. Hun har tatt opp handveska, roter, leter og blar. Håret faller ned i den fuktige panna. Hun vender seg halvt med bordet hans. Fuglehjertet hamrer. Hun sier røsten, kanskje litt for fort, for tydelig. Unnskyld, kan jeg... Stemmen skjelver, sprekker. Han ser opp. Ser beint på henne, gjennom henne, oppløser henne med store pupiller som flyter ut og blir svarte sug. Han smiler, smiler stort og strålende. Kjemter og fortsetter. Kan jeg, vil du, skal vi gå?